Hallo og hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av Bloodborne med fru Bruse. Så fru Bruse, skulle til å si fru Bloodborne, men fru Bruse bare fortsetter her. Og hun i slutten av forrige episode klarte å ta rotta på han her sværingen her. Skal vi se, et øyeblikk, jeg må bare justere stolen litt grann. Slik. Ok. Da er det vel på tide å la ferden gå videre. Her var jo dette beistet som stadig brenner. Ta den oppi der, ja. Hva var det du sa? Nei. Nå. It's a curse. Ok, men skal vi se. Hallo. Ups. Kom det noen bakfra her? Nei, ser ikke sånn ut. Det går jo bra. This town is finished. Ja, det kan du ha rett i. Men det er i så fall ikke fru Bruse sin feil. Ja, der var han. Ja, han der kan vel bare få lov til å stå i fred. Skal vi se. Her er det enda flere som brenner. Statuer og gravsteiner foran døra. Det er jo sikkert kjekt å ha. Bloodvial, for å bruse for mange av de. Det er jo hyggelig. Her, flere brennende beist. Går ikke an å komme frem til den døra opp her da. Men, kommer det folk? Nei. Se her, kommer de, vet du. Ja. Det var da ikke så vanskelig. Skjoldet er ikke så veldig effektivt, må jeg si. I hvert fall de der tre plankene som han har. Da er det vel ikke sikkert at det er noe skjold å bruke i dette spillet her. Siden fru Bruse har en pistol i venstre hånda. Fire molotov cocktail. Her da. Her kan man banke på. De griner og greier. Are you that outsider? Well, sorry, but I don't want anything to do with you. Trot along, will you? Are you that out? Well, trot... Ok, så... Her er det også en sånn brenner. En lampe. Som var utenfor det andre. Der som han der Gilbert var. Men det er åpenbart at de har allerede hørt om fru Bruse. That outsider. Ups. Nå er jeg litt uforsiktig. For stamina. Sånn. Det var bedre. Skal vi se. Var det noe mer her? Nei. Ja, og der står det en sånn lampe, og så er det litt lys foran... Litt lys under, som kommer frem under døra her.
Ja, det går an å banke på. Lad your come on. You'd open the door on a night at a hunt. Away with you. Now. Lad your come on. Ja, det er jo en ting. Alle kaller det for A Night of the Hunt, men det er jo ganske lyst. Det er vel sånn ettermiddag, solnedgang, men likevel er det A Night of the Hunt. Ja vel. Oi, så her er det en kar. Har du tenkt å våkne opp, eller? Det har du vel, ja. Å, hallo og hei. Det der skal vi ikke ha noe. Quicksilver bullets fra han, ok. Hva kan man... Oi, ja, se det. Oi, det var svært. Skal vi se. Oi. Det var et skikkelig svært beist de hadde der. Åja, se her, ja. Står han og lusker. Åh, de har alle sånn venstrearmen, altså. Den er lang. Blood vial, ok. Åja. Oi. En bloodstone shard, det var topp. Jeg klarer ikke helt alltid å høre eller forstå hva de sier. Men, men. Litt skummelt å bare løpe rett ned i den mengden. Ja, så her er det ikke noe lampe og ikke noe lys. Her er det en vannpumpe. Så bjeller ringer, og de begynner å bevege på seg. Ops, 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 ops. Skal vi se, there is a period of time after being hit that you can gain health, stod det. Fru Bruse fikk kanskje litt der, jeg klarte ikke helt å se. Ok. Oh, det begynner å bli blodig her. Oi. Der oppe er det en ting. Men litt vanskelig å komme opp der, ser det ut som. Ok. Det var riktig så svært, det her. Og skelettene... Flere andre ligger nederst på båler. Vel, de har jo jakta på noen beist, de her, men de er ikke så veldig fornøyd med fru Bruse alligevel, selv om Bruse nok er i samme, har samme mål, egentlig. Her kan fru Bruse prøve seg på en backstab, kanskje. Bare kjøre hånda inn i ryggen på denne personen. Litt usikker på alle der for noe hyling. Oi. Ja vel. Skal vi se. Hvordan å plukke opp den? Nei, den er for langt unna. Men når fru Bruse gjør sånn enten parry-attack eller sånn bakholdsangrep, så er det liksom hånda rett inn da. Hele armen rett inn. Det er liksom, det er ganske sterk kost. Skal vi se. En godvarel, takk, takk, takk som byr. Oi, der i bakgrunnen står det en med våpen. Hva
går an å løpe inn og bare gjøre en prosess med en. Ups. Oi. Det der var ikke så lett. Det er ikke lier for å bruse. Kanskje lett å nærme seg fra et annet sted her. Ja, for å bruse har jo 10 molotov cocktails og 7 pebbles. Kanskje du kan bruke pebble? Se det. Det gikk jo fint, så kommer han fru Bruses vei. Nei, han der altså, han må vi ta. Flere. Ups. Der ja. Ok, du kan bare stå der du. Cold blood. Au! Ok, det var ikke så gøy å bare stå der. Hvor ble det han? Der er han. Du skjøyt fru Bruse rett i knotten. Det kan vi ikke ha nå. This town is finished. Ok. Oi, hunder er det også. Ah, hysj så på seg. Oh, hei, hvor er du? Ikke noe From Software-spill uten sinte hunder. Hva betyr det grønne symbolet? Det var uvisst. Men fru Bruse har ikke mer. Jeg hadde 20 kuler i start, og har fortsatt 20, så de har havnet et annet sted. I storage, kanskje? Ja, og her er det flere hester. Kommer dette til å gå bra, da? Ja, det var greit. Ja, skal vi se. Cold Blood Dew var det. Også den må jeg plukke opp. Vel bare Quicksilver Bullets, men ja, 3 nye Quicksilver Bullets som det skjer noe med. Skal vi se, Cold Blood Dew som får Bruse plukket opp i hjørnet her. Used to gain blood echoes, ja. Droplet of cold blood containing blood echoes. Used to gain blood echoes. Hunters sustained by the dream gain strength from blood echoes. They imbibe the blood with thoughts of reverence, indeed gratitude for their victims. Ok, så fru Bruse er sustained by the dream. Rett og slett. Ok. Ja, og apropos det, har jo fortsatt ikke funnet noen måte å bruke disse blood echoes til noe fornuftig. Kjøpe ting da, men level up og sånt, det er... Det må man enn så lenge se langt etter. Jeg har ikke klart å finne ut av det. Men, men.
Skal vi se hvem det er som dukker. Nei, jeg kan ikke se noe. Enda en Blood Bloodstone Shard. Da har fru Bruse 3 glimrende. Det var nok til å oppgradere våpenet til pluss 1. Blood Vial, ok. Jeg må se hva det er som bråker sånn. Akkurat. Skikkelig storkar. Så er det noe som ler oppi her. Ja, se her. Her er det lys under døra og ei lampe foran. Og her er det... Her er det åpent ned. Til... En hund i bur. Mange bur. Ok, men fru Bruse kan jo banke på. Det ser ut som det er et lystig lag. I don't reckon you're from round here. Well, stuck outside on a night of the hunt. Oh, you poor, poor thing. Ja, her i denne byen gjelder det visst å redde seg og sine, og så er man ikke så veldig opptatt av alle andre. Eller de som står utenfor i hvert fall, når jakta er i gang. Går det an å ta backstab på han eller? Det hadde jo vært hyggelig. Hvis fru Bruse lusker seg etter B... Nei, det går ikke. Ok. Ja, her må vi prøve oss på en parry igjen, for det her var så lite skade. Skal vi se. Dårlig timing der. Der! Ja. Shining... Coins. Assorted shining coins which might guide one's way. Various coins that are particularly luminous. There are very few uses for spare change during the hunt, but these will serve as guides through the darkness, or one could save them until morning if it ever comes. Prøve en og se. Og se hvordan det er. Ja. Det var ikke så veldig tydelig. Men litt. Litt grann. Torch. Kult. Og 4 Molotov cocktails. Som jeg må vel bare anta at det går i den der storage. Og fru Bruse hadde 10 og har Molotov cocktail, så har fortsatt 10. Ok. Og så var det fakkelen, ja. Det er vel et våpen. Ikke her. Her. Fire. Og fire skalerer med arcane. Ok. A common torch formed by wrapping a pine resin drenched cloth around the end of a long stick. Hunters choose torches not only because the hunt leads them to the darkest nooks, but also because certain creatures they encounter are possessed of a deathly fear of flame. Okay. Kan jo ta på fakkelen og så se... Ja. Skal vi se her. Ok. Man kan gjøre sånn. Ok. Det er vel greit det, men her er det jo ikke så veldig mørkt, så det går vel greit. Hva er dette?
ekleste fuglene jeg har sett. Hva? Hvor er de hen? Synes jeg hørte den samme typen lyd som den der sværingen som stod og dunka i døra. Oil burn. Oil urn. Det er sikkert en consumable, ja. Urn that covers target in oil when thrown. When this urn hits its mark, the target is drenched in oil and made extremely flammable. Fire is commonplace on the hunt, and oil urns accentuate its effect. Sometimes when hunters burn beasts, they appear intoxicated by the euphoria of purification. Intoxicated by the euphoria of purification. Kan det være det disse andre her på andre siden av døra som brant mange beist, at de var litt sånn høye på seg selv? Kanskje? Her er det fottrinn, men det går vel greit inntil videre, for fru Brusen må bare bort og sjekke denne her, som hun nesten kunne nå frem til i sted. Enda en cold blood dew, ok. Er det mulig å se noe her? Skytehunden, hva skjer da? Oi, da gikk han rett i dørken, gitt. Veldig kjappe. Oi. Her skyter de på fru Bruse. Men det var ikke så god hukommelse. Cursed, var det han sa. I all verden. Vi prøver en molotov. Se det! Se det, du. Og så du. Det var alle. Ja. Ja, 3 blood vial opp til 20. Og 3 blood vial ekstra, ok? Hyggelig. Ok, så går du videre opp der. Men, det var en port her. Closed by a device. Og her er det lys i vinduet og lampe utenfor. Sånn rød oransje lampe, og så er det en sånn hva er dette? En spilledåse. Ja, for den la jeg merke til, den melodien forsvant når fru Bruse gikk opp her. Ok, ok. Skummelt. Oi. 2 stykker. Ei. Hvis hun bruser går ut her da, her ser det greit ut. Kan løpe rett over. Ok. Ser ut som de... De lar på bruse være. Men her var det stopp.
Disse statuene er overalt, altså. Nei, stopp her. Bloodstone Shard, ja, tusen takk. Litt skeptisk til å prøve på to av de. Ja, der var jo en, et kjent sted. Nærmer de seg, eller? Men da fruset var der nede, så opp til, det må være her da, for der var det en ting. Ja, her er det ting. Tea Pebbles. Ja, det går i Blood Vials, Quicksilver Bullets og Pebbles her. Noe utraderingsmaterialer har jo forbruset fått, sånn som nå. Det var hyggelig. Bloodstone Shard. Og så var det en ting her, var det ikke det? Synes jeg så. Ja da. Bloodstone Shard. Og her, her er det noe. Ned. Der er en stie. Ok, så nå flere veier å gå egentlig. Eller egentlig bare to. Enten ned i hålet eller over broa. Prøver vi på ned i hålet, siden der var det ikke to store varulver. Enn så lenge. Så lenge det er en stie, så er jo alt greit. Da kan man komme seg opp. Hva er det vi ser? Vi ser rotter. Vi ser rotter. Så klart, ikke noe spill uten rotter. Men her var det... Nei, der. Descend ladder. Der går han og tar stien ned. Oi, oi. Han var... Skal vi se. Han var litt større enn de andre. Ja, prøver stien vi. Tre stykker som driver og patrullerer. To med fakler og en uten. Ok. Ser du fru Bruse nå? Nei. Ok, og her kan man hoppe ned i rottekloakken. Vi får prøve oss på han ene her. En stige ned. Oi, vent litt. Altså, her tror jeg en av gangene er mant. Oi! Ok, det gikk jo greit. Enda flere Blood Vials. Siden fru Bruse får så mange, så er det kanskje, ja, neste gang at det lyser opp fra en fyr, så tror jeg at hun skal bruke en Blood Vial, og så for å få maks helse, så vi ser. Ok, en av gangen. Kan prøve en parry. Det er jo alltid moro. Det var bom. Ja, der ja. Super effektiv. Ok, men det lyser da så pent ifra resten av denne mannen. Så fru Bruse bruker en Blood Vial. Og fikk du det da. Oi, hei Sanja. Oi, nei. Ups, der bomba jeg litt grann. Sånn. De
viktige saker fru Brus leverer. Ok. Der var det en stie. Noen rotter. Ok, vi utforsker en etasje av gangen. Aha. En ting på bjelken. Det er jo fristende. Nei, her var det stopp. Så stopp. Oi, se der. Der står det en kar. Kanskje det er greit å gå ned stien først. Mindre det. For ja, nå var det noen rotter rett med stien også. Tre stykker. Oi, oi, oi. De er aktive, gitt. Er det kanskje like greit å bare hoppe ned på den der bjelken hvor tingen var? Der var det bare ei rotte i nærheten, og så bare håpe at fru Bruse ikke får oppmerksomheten fra den her fyren her. Så var det å treffe da. Ja, det gikk jo uten problemer, og her ligger det en noe uheldig kar. Da må jeg bare sjekke tida, at jeg ikke har glemt å sette på stoppeklokka. Neida, det har jeg ikke gjort. Thick cold blood. Det er vel... står det noe annet enn cold blood dew? Ja. A thick droplet of cold blood containing blood echoes. Used to gain a larger amount of blood echoes. A strong will produces thick blood, doubtless the product of obsession, a potent source of human strength. Ok, men da tror jeg det blir plunging attack ned på den stakkars rotta. Det gikk jo bra. Og da ser jeg på klokka at det er cirka 10 sekunder igjen. Så jeg stopper jo bare, men... jeg tror kanskje jeg bare skal utforske akkurat dette lille kloakkområdet her. Denne lille etasjen her, før jeg sier stopp. Oi, han har snudd seg. Oi, han tålte det, ja. Akkurat. Ser jo menneskelig ut, altså. De har liksom bare fått litt sånn varulvetrekk. Han her litt mer enn de andre, kanskje. Hva var det han vokta på? Klær. Så hyggelig. Hunterklær, faktisk. Og her er det jo noe nedenfor. Men ingen stie, så da... ja, det er stier i andre enden, så jeg tror kanskje det er best å spare det til senere. Men da sjekker først fru Bruse ut rottene, og så klær han. Oi! Og rottene har kastekniv. Og for et ansikt. For noen øyer på den rotta. Og fy da. Ups! Oi, nei, nå bor jeg ting her. Her er ting. Mistet litt oversikten der. Fire rotter, ok. Oi, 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 oi. Ja, se der, ja. Fru Bruse får igjen litt helse. Enda flere kastekniver. Kanskje en Molotov-cocktail hadde gjort susen her. Ja da.
absolutt. Ok. Kaste kniv. Og det var det. Ja. Ok, da skal Bruce komme seg opp av denne sikkert veldig illeluktende kloaken. Og se på... Vi tar kastekniven først, vi. Finely serrated throwing knife. Throwing knife with a finely serrated blade, one of the old hunter Henrik's favorite weapons. Does not cause a great deal of damage to beasts, but with deft use can distract attackers and keep them at bay. Skalerer med litt strength og masse skill. Ok. Så var det klær. Hunter. One of the standard articles of hunter attire fashioned at the workshop. A fine piece of hunter attire that provides stable defense to anyone facing Janum's beastly threat. Recognizable by its withered feathers, this cap is fashioned after one of the old hunters. Standard articles, yeah. Accompanied with a short cape to wipe away blood. Allows one to stalk beasts unannounced by cover of night. Ja, og det var det. Bruce kan jo ta på seg disse klærene her. Ja, det er jo bedre i alt, bortsett fra slow poison. Men har ikke sett noe særlig til poison enda, så da... Tror jeg bare at det blir... Ja, det er jo mye bedre. Det blir rett på nye klær, og så hatten i tillegg, kanskje. Se her, ja. Jeg må jo si at dette var riktig så staselig. Men med disse flotte nye klærene, så er det vel ikke personal effects. Da er det takk og farvel fra fru Bruse og meg selv nok en gang. Så håper jeg at vi ses igjen i neste episode. Ha det godt.